er gravid! Ja, og så kom det denne ungen til verden da. Og så ble det ikke det sånn. Ja, å, så koselig! Vi har en frisk liten sønn inni her! Hallo, det her Sandra Lyng, og velkommen til podcasten Smelt på tjukka. Lagd for at du skal føle deg litt mindre ensom i dine tanker rundt graviditet og barsel. Georgine Masse Vastrand, a.k.a. Funky Jean, la ut en video hvor hun fortalte om hva hun syntes om kroppen sin etter at hun ble gravid. Det skapte mange reaksjoner, og noen mente det å snakke om å ta det, at man skal liksom være så fornøyd når man er gravid med alt. Men sånn er det jo ikke. Og jeg følte at det traff meg skikkelig, og jeg ble så glad for at noen sa det jeg følte. Derfor så er jeg så glad for at vi har fått henne i studio her med oss i dag. Vi skal snakke om kroppspress og trening. Hei, Georgine! Hallo, hallo! Tusen takk for at du ville komme hit. Takk for at jeg fikk komme. Veldig, veldig hyggelig. For meg så er du stor inspirasjon når det kommer til trening, og jeg liker selv å trene, og jeg synes det er kjempetøff med en jente som er sterke og står på og har gode verdier. Det synes jeg er utrolig. Altså, jeg ble så glad når du kom, at du kunne komme hit da. Nå er jeg litt nervøs. Herregud, jeg har ikke gjort det, men jeg bruker jo som regel å sitte på den siden og bli spurt om ting. Nå er det du som fører an her. Ja, det er helt svett. Ok, da begynner vi med sånn, jeg har jo laget sånn oppsett, sånn faste spørsmål, bare sånn at vi skulle bli vite litt om det. Mm-hmm. For sånn, her er en gravid postkasse som jeg har valgt å kalle smelt på tjukka. Mm-hmm. Og da skal jeg bare spørre, har du barn? Jeg har to barn. Ja. En gutt og en jente, og så en gutt på vei. Ja. Mm. Så koselig, samme som jeg. Hvor langt er du på vei? Jeg er i graviditetsuke 38. Åja, det er jo kjempesnart. Så det er litt under 3 uker igjen til termin. Så det kan skje anytime. Nei, gud, hvor spennende. Hva har du som 3 produkter, eller 3 ting du tenker? Dette er bare for at jeg har fått spørsmål fra folk. Mm. Så, hva er det du tenker du trenger under graviditeten, eller hva er 3 produkter du liker, eller hva er 3 ting du gjør som er bra for deg? Nei, produkt er vel ikke sånn, det er ikke helt mye greier, jeg vet ikke. For eksempel om man har olje på magen eller noe sånt, det bruker jeg da. Ja, nei, jeg er ikke noe sånn, jeg er ikke god på sånne type tips, sånn, det må du kjøpe, for det er skikkelig bra. Nei, du tenker å gjøre det på den måten. Men trening er jo en trening, greie. Ja, trening er veldig viktig. En annen ting som jeg er utrolig glad for at jeg har, det er sånn pute. Ja. En sånn gravidpølse. Ja. Og den tror jeg har gjort at jeg sover veldig mye bedre enn det jeg kunne gjort uten den. Ja. Så det er i hvert fall tips man man bør skaffe seg. Ja, da er vi to. Ja. Mm. Og så, ja, det er fint støtteapparat når man er gravid, det er greit. Å ha en mann som kan kna litt, og er grei og forståelsesfull. Det er et stor bonus. Perfekt. Det har hørt ut kjempebra, det tips. Hva er det rareste folk har sagt eller gjort mens du var gravid? Man får jo høre mye rart, det vet jeg. Ja, det er mye greier. Det er veldig mange som bare tar på magen, liksom. Ja. Og nå er ikke jeg sånn som har kjempe intimgrense sånn til vanlig, men akkurat det synes jeg er litt invaderende. Ja, jeg er med. Sånn, altså, folk spør om mye rart da, men det er jo i min situasjon så blir det litt annerledes for å oppfordre folk til å spørre om ting i sosiale medier. Ja. Så det har jo vært mange sånne spørsmål sånn, bæsjer du ut sist i føtte liksom, eller ramler du? Åja, det kommer direkte liksom. Ja. Så jeg har jo svart på mye sånt, men det har jo vært litt, det har jeg lagt opp til selv da, at jeg skulle snakke åpent om svangerskap og fødsel, og at de som følger meg kan spørre om det de lurer på.
Så da får man rett og slett rare greier mot seg da. Det er jo mye rart som skjer når man føder, så det er jo... Ja, ja. Og det har jo aldri jeg gjort før, så det er jeg superspent på. Det er ikke alle da som opplever alt det rare, men det er gjerne nok en sånn ting som man ikke var helt forberedt på skulle skje. Ja. Mm. Bare glede seg. Ja, jeg gruer meg jo egentlig da. Til fødselen? Ja, jeg gjør jo det. For hvis jeg skal være helt ærlig. Hvor langt du er på vei nå da? Nei, nå er jeg snart halvveis. Så det er 4,5 måneder. Jeg er vel uke 20 nå. Mm. Men det er jo gjerne sånn, når man nærmer seg slutten, så er man så drittlei at det... Du vil bare bli ferdig. Ja, du... Ja. De redslene blir litt sånn sekundære. Du bare har lyst til å få ut denne ungen. Ja. Mm. Ja, jeg gleder meg til den. og så er det 3 spørsmål fra Snap, fra de som hører på. Når har du termin? 10. juli. 10. juli. Mm. Har du tips til hvordan holde seg motivert til trening under graviditet? Man blir jo ekstra slapp, ikke sant? Nei, hva jeg skal si? Det er jo fryktelig mye som skjer med kroppen når man er gravid, og ting man ikke var forberedt på kan også oppstå. Altså du kan få plage, som bekkenløsning, eller man tisser seg ut oftere, så det er liksom mange nye faktorer som spiller inn. Så jeg tror liksom det å ta det i et tempo man er komfortabel med, og ikke stresse det på en måte, eller tenke at man må klare det ene eller det andre, men at man senker terskelen og forventningen litt, og så gjør man det man kan, samtidig som man bør være bevisst på at fysisk aktivitet i et svangerskap er såpass viktig at man bør prioritere det. Mm. Men du må liksom ikke perse og Nei. Ha progresjon gjennom de 9 månedene. Du kan vedlikeholde også. Ja, holde seg i form. Mm. Hva er din sterkeste og din svakeste side? Som gravid, eller generelt? Ja, det var det de spurte om. Det kan du velge selv. Nei, kan du ta noe når jeg er gravid, liksom? Ja. Jeg tror sterk si som gravid er at jeg tør å prøve meg fram, og tør å på en måte stole på kroppen min, og at det er signaler... Den gir en indikasjon på om jeg bør eller ikke bør gjøre noe. Det tror jeg har vært en stor fordel. En ulempe er jo kanskje at jeg ikke har vært så flink til å håndtere de endringene kroppen går igjennom. Vektøkning, svære pupper, svangerskapskløe. At det kanskje har vært mer utfordrende enn det jeg hadde tenkt da. Ja. Mm. Tusen takk. Da kan vi gå over på det jeg lurte på. Mm. Du lagde jo en video hvor du snakket om hva du synes om kroppen din etter at du ble gravid. Kan du fortelle litt om det? Ja, det begynner å bli noen uker siden. Det var vel i uke 20, så nesten halvveis. Da var du like langsom med det. Mm. Og jeg synes ting hadde gått veldig fort. Fikk mage tidligere enn det andre svangerskapet. Jeg hadde lagt på meg mye mer enn det jeg egentlig var komfortabel med. Og så var jeg slapp og litt sånn uggen. Jeg følte jeg var liksom fyllesjuk. Og det taklet jeg skikkelig dårlig. Jeg var liksom ikke helt klar for... klar for å føle det samme på mange måter, og det valgte jeg å da lage den videoen om, og på en måte snakke litt om, fordi at jeg tenkte at det er helt sikkert flere som føler det på akkurat samme måte som meg, men så er det litt, så er det litt tabu å snakke om det, fordi at det forventes på en måte at du skal være takknemlig for at du kunne bli gravid, og at man derfor ikke skal snakke om de tingene man synes er vanskelig. Mm. Og det synes jeg er veldig rart. For det er mer og mer fokus på at man skal snakke åpent om ting, og at utfordringer på en måte må ut på bordet og lufte det, og finne andre som opplever det samme som en selv. Mm.
Så det at så mange er kritisk til at man sier hva man egentlig føler om et svangerskap, er jo egentlig rart. Ja, det er kjemperart. Mm. Det var derfor det var så deilig å se at du gjorde det. Jeg følte meg bare rett og slett nysjukk i begynnelsen. Jeg fikk jo mage kjempe tidlig. Uke 6 så jo at det var svær. Mm. Og da fikk jeg sånne kommentarer, kanskje bare uke 10, er det tvillinger? Og jeg måtte fikk til og med en ultralydundersøkelse i uke 6, fordi de skulle sjekke om det var tvillinger, for jeg ble så stor så fort. Mm. Og så får du kommentarer på hvor svær du er hele tiden. For meg synes ikke jeg det var så hyggelig, så jeg synes det var skikkelig deilig å se at noen kunne si det jeg tenkte. Mm. Så jeg synes det er jo bra. Det var det som tommel opp til deg. Mm, litt tanken også at det, man skulle kunne kjenne seg igjen. For man er så utrolig følsom når man er gravid, og man har liksom følelsene utenpå huden, og det å da føle seg alene med en følelse, og ha dårlig samvittighet for at du føler noe, det er liksom attpå til da, så er det ganske kjipt. Så jeg tror det er viktig at man vet at det finnes andre der ute også som rett og slett ikke synes det er helt magisk å gå gravid i 9 måneder. Nei, ja. Jeg er helt enig. Hvordan tilbakemeldinger fikk du på den videoen? Veldig blandet. Noen var veldig enige og syntes det var befriende at noen sa det høyt. Og andre syntes at det var helt hårreisende at man kunne ha det fokuset når man er gravid. Ja, mange syntes at det virket kroppsfiksert, og at det rett og slett bare var feil fokus å ha. Ja, da går du tilbake til det du sa i sted, at skal man ikke få lov til å fortelle hvordan man føler seg? Liksom. Mm. Nei, det er akkurat det. Det finnes jo et mamma-politi der ute som er ganske strengt. Ja da, det er relativt tissig, ja. Ja. Mm. men vi kan jo gå videre. Det er bare ting som jeg lurer på, for du trener jo mye og sånn, og spiser sikkert da sunt deretter. Ja. Eller gjør du ikke det? Så det er jo spørsmålet, hvis du følger en kostholdsplan, noe som du også er gravid? Eller gjør du dette for cravings? Altså, jeg har lagt på meg 20 kilo i løpet av dette svangerskapet, og egentlig trent mye mindre enn det jeg burde. Du føler du burde, kanskje? Ja, eller det føler jeg i forhold til det utgangspunktet jeg hadde da, hvis jeg tenker at jeg skal vedlikeholde noe av det svangerskapet, så har jeg virkelig ikke lykkes med det. Og det også føler jeg har vært viktig å formidle at jeg ikke er en sånn mønstergravid som spiser gulerøtte og trener hver dag, liksom. At jeg synes det har vært utfordrende å ha 2 barn og være sliten og litt kvalm og alle disse tingene, og så i tillegg skulle jeg rekke alt annet. Og det har ikke jeg gjort heller. Så, og det er en, jeg tror veldig mange har liksom, jeg tenker at alle andre får til ting veldig bra, og bare tar som utgangspunkt at jeg har trent masse og spist råsunt, og så er det egentlig ikke tilfellet. Og det også tenker jeg er viktig å formidle, sånn at ingen skal gå rundt og kjenne på at man er den eneste som ikke får til 3 økter i uka og et godt kosthold. For det er jo ikke tilfellet for de aller fleste gravide. Nei, det blir mye vanskeligere. Ja. For så min cravings er det du så der ute, det har kanskje hver dag sånn kanelsnurre. Hva er din? Nei, jeg tror ikke jeg har hatt noe sånn spesifikt som jeg har gått og gnagd på sånn veldig mye, men mat generelt har bare vært sinnssykt godt de siste 8 månedene. Så ja, god mat jeg koser meg. Oh, deilig da, deilig å høre. Hvordan ser en treningsøkt for deg ut nå kontra før? Hvordan trener du nå som gravid? Du har jo kjempegodt trent også fra før av. Det er veldig spennende på å høre på det. Det er ikke like intensivt. Selv om det er 2 forrige svangerskapet mine, har jeg egentlig trent mye mer hardt enn det jeg har gjort denne gangen.
Men nå har jeg sett at liksom det å ta seg helt ut på trening har gått så mye utover de timene etter trening, at det har på en måte ikke vært verdt det. Så jeg trener relativt rolig. Jeg deler ofte opp treningsøktene mine i flere deler. Så jeg kan liksom ha 15 minutter på morgenen, så kan jeg ha 15 minutter på et eller annet tidspunkt på dagen. Bare for å ikke bli sliten, rett og slett. Ja. Så jeg har liksom måttet tilpasse det for meg jeg har vært i, og en mage som begynner å bli ganske stor. Ja, så må du også ha overskudd til å kunne være med ungene. Mm. Mm. Så det, og det har vært veldig viktig at jeg har hatt det, følt at jeg har hatt det overskuddet til å være en god mamma for deg også, og ikke på en måte trent meg så sliten at det har gått utover deg etterpå. Ja. For jeg har masse tid til å trene etterpå også. Ja, sant. Helt klart. Føler du et slags sånn press på å være fit gravid? At siden du, ja, du ser jo det, fit pregnancy, og alle de der, at det er faktisk magemuskler over babymagen, og alle sånne der. Kjenner du noen gang på at du burde være sånn? Jeg gjorde nok det i begynnelsen, og det er også en av grunnene til at den videoen er delt i utgangspunktet, nei, delt i uke 20, at det var på en måte en kombinasjon av å ikke være komfortabel, men også ikke føle at jeg levde opp til de forventningene som egentlig stiltes til meg som gravid. Mm. At de som følte meg hadde en forventning om at det skulle være en skikkelig rå gravid også, ta pull-ups og tunge vekter, og så fikk jeg liksom ikke det helt til. Mm. Og så ble det også en sånn ekstra ting man gikk og tenkte på. Mm. Så det gjorde jeg absolutt. Følte på en eller annen form for press da, som gradvis egentlig har gitt seg utover i svangerskapet. Og så bra da. Ja. Så føler du mer avslappet til det nå? Ja, jeg gjør jo det både fordi at nå nærmer jeg meg slutten, men også fordi at nå er jeg på en måte blitt vant til å være gravid. Det tok meg nesten 7 måneder, men nå er det greit, liksom. Det er greit at jeg har 10-doblet størrelsen min på brystet, og jeg greier å leve med at jeg har fått enda flere strekkmerker. Men det var en prosess å på en måte komme dit. Mm. Og det synes jeg ikke er rart i det hele tatt, om noen skulle bruke lang tid på å vende seg til de endringene som skjer i kroppen. Og så fint å høre at du er der nå, da. Mm. Det var jo helt nydelig. Jeg blir rørt, jeg. Av ingenting for tiden. Apropos hormoner, ja. Merker du også at du blir lettere irritert og veldig følsom under graviditeten? Definitivt. I går hadde datteren min skoleavslutning, og så var det grilling og sånn. Man sier drittle av pølser, for vi har grillet hver dag i 3 uker, føler jeg. Så jeg hadde laget chilling sandwich i stedet for. Og så når jeg tok frem maten vår, så var det bare ramaskrik fra begge ungene, og ingen ville ha chilling, og alle hatet Philadelphia, og det var bare... Og da kjente jeg at jeg måtte puste skikkelig med magen, for ikke bare sette meg ned og grine, for da synes jeg så synd i meg selv. Så det... Når du hadde ordnet til. Ja, ikke sant? Så det, jeg griner over en lav sko. Og jo mer gravid jeg blir, jo mer griner jeg. Jeg begynte å gråte her om dagen, for jeg hadde glemt deodorant etter trening. Jeg skulle på et møte. Altså, det er så ille. Du føler deg ganske patetisk, rett og slett. Ja, da, man blir litt sånn drama queen når man er gravid. Ja, mm. Jeg synes litt synd i kjæresten. Jeg føler jo... hvertfall, og det er jo sikkert mange andre som gjør det også, liksom press på å komme seg fort i form etter graviditeten. Det er for at du ser i bladet at folk blir hyllet. Åh, så fort var babyvekta borte. Mm. Og noen har jo tatt bilder på en gang siden, og noen har tatt bilder 3 dager etter fødsel, så ser det jo ikke ut som om jeg hadde unge en gang. Mm.
Og hva tenker du om det? Jeg tenker at man skal på en måte ikke være ute med pekefingeren til de som har flat mage etter to dager, fordi altså, folk er forskjellige. Folk er forskjellige. Mm. Det jeg synes er bra er at tidligere så har vi sett stort sett de som har flat mage etter svangerskapet. Det er på en måte de som har turt å vise det fram. Mens nå ser jeg flere og flere som på en måte deler bildet i dine stygge bleier du får etter du har født, ikke sant? De deler bildet av arra sine, av mager som er alt annet enn flate, strekkmerke, og så videre. Så jeg tror liksom at det er mer og mer aksept for det også, og at det er en sånn ny ting i sosiale medier, at det man deler det er ikke like fine magebilder også, og at det gjør at kanskje flere og flere slapper av. Ja. Og så tror jeg det er viktig å akseptere at noen får flat mage, og noen får det ikke, noen har strekkmerke, og andre ikke, og det er på en måte, det er det det er, og så må man bare gjøre det beste ut av det. Man er rett og slett forskjellig. Mm. Ja. Og kropp er fint uansett, liksom. Ja. Så, ja, men så er det jo viktig å, selvfølgelig, så er det jo viktig å holde seg i form for sin egen del. Absolutt. Mm. For man kan jo hylle store kropper, små kropper og alt. Men det er jo selvfølgelig, uansett om det er stor eller liten kropp, så er det jo bra å holde seg i form. Mm, og det bør være en målsetning for det aller fleste. Så det er liksom ikke snakk om å være slank, eller at man må ha så og så mye muskelmasse, men man må se det et helseperspektiv, der man på en måte tar såpass ansvar at man holder seg i god form, da. Ja. Og det betyr ikke det å løfte 100 kilo i knebøy, liksom. Det betyr bare at du har strebet etter så god helse som dine forutsetninger tillater. Mm. Som gjør at du vil leve lengre, også for ungen som kommer. Ja. Kommer du til å gi deg hard trening etter fødsel, tror du? Det er kanskje litt annerledes for deg som lever av trening og blogger om det, og du peter og hele den greien der. Jeg tror ikke, jeg kommer ikke til å være ute på joggetur to dager etter fødselen. Nei. Men jeg kommer til å være ivrig etter å komme i gang igjen. Både fordi at jeg trives med å ha en sterk og funksjonell kropp, og som du sier, det er jobben min på en måte. Men også fordi at jeg kjenner liksom, det har vært 9 lange måneder, og ja. Magen er skikkelig i veien nå, og jeg gleder meg til å bare få ut ungen, begynne å trene opp bekkenbunnsmuskulaturen min, og så etter hvert komme tilbake der jeg var før svangerskapet. Ja. Men skal prøve å ikke stresse. Ja. Mm. Bra. Du har jo allerede hatt 2 graviditeter, og så hele veien sett så rå ut, synes jeg da. Har det vært noen forskjell på den her graviditet kontra de første siden du var yngre da? Merker man det? Jeg var 19 år første gangen jeg fødte. Mm. Er det sånn at man er spredt tilbake i formen da? Ja, det gikk relativt fort tilbake. Ja. Og svangerskapet var på en måte ikke like belastende som det oppleves noen 10 år senere. Ting var ikke like tungt i det hele tatt. Så jeg føler jo at for hvert svangerskap så har det blitt litt tyngre. Mm. Og det har både helt sikkert med alder å gjøre, at det er nå nærmere med 30 år, liksom. Mm. Og at ting skjer fortere. Altså kroppen, når jeg ble gravid denne gangen, så skjønte jo kroppen hva som var på gang, liksom. Så den begynte jo bare å jobbe med prosessene med en gang, og magen kom som sagt tidlig, og fikk melk i puppene når jeg var 16 uker på vei, liksom. Og så alt skjedde veldig fort. Mm. Og det tror jeg de aller fleste gravide, eller flergangsfødende, kan kjenne seg igjen i, at det går bare fortere og fortere på hver gang. Ja. Og kanskje og da blir tyngre, rett og slett. Ja. Ja. Kan du nevne noen fordeler som, fra ditt ståsted, som nå blir du for meg en ekspert? Sånn. Hva er fordelen med å være godt trent når man prøver å bli gravid? Eller når man skal bli gravid? Det er større,
Vet du om det er større sannsynlighet for å bli det, kanskje? Hvis altså, man har en funksjonell kropp? Mm. Har man dårlig helse, eller er veldig overvektig, eller ja, livsstilssykdom, eller den type ting, så er det en dårlig forutsetning for å bli gravid, for mange i hvert fall. Mm. Så det å ha en god helse når man blir gravid, er jo det kun fordeler med. Ja. I tillegg til at en sterk kropp kan kunne bære frem et barn på en mindre utfordrende måte enn det en ikke sterk kropp kan. Ja. For at svangerskap er jo på mange måter en styrkeprøve, i hvert fall en fødsel. Og det å stille uforberedt til en sånn type styrkeprøve er jo ikke lurt. Nei. Så jeg vil si at det er kun fordeler ved å være, ha et godt fysisk utgangspunkt når man blir gravid. Og så da under graviditeten, hvis man holder seg i form, så har jeg hørt at det kan være lettere å føde. Vet du noe om det? Altså det er jo som sagt, det er jo tungt å føde da. Du skal jo presse, og du skal ha kontakt med muskulaturen din, og du skal vite på en måte når du får beskjed om å presse hvor det du egentlig skal ta i. Mm. Så god kroppskontroll og en god grunnstyrke er jo en fordel. Ja. Men så er jo, kan jo uforutsette ting oppstå uansett. Ja, selvfølgelig. Mm. Men jeg tenker at jeg trener noen gang fordi at jeg ser for meg at hvis kroppen allerede er vant til å ta i litt, så blir det ikke sånn supersjokk, i hvert fall, som det kanskje ville blitt hvis jeg aldri hadde trent da, hvis jeg aldri hadde tatt styrkeøvelser for eksempel. Definitivt. Mm. Ja, det var kanskje et spørsmål jeg stilte i sted, men når det kommer til kroppspress, som er et stort tema nå til dags, er det sånn at du føler du får fra sosiale medier og andre, eller er det kanskje noe man mest setter på seg selv? Eller hvordan er det ditt ståsted? For 10 år siden så ville jeg kanskje sagt at når jeg følte på press, så var det fordi at jeg sammenlignet meg selv med noen andre, eller fikk et eller annet påvirkning utenifra da, som gjorde meg usikker på en eller annen måte. Nå når jeg begynner å bli så voksen, og jeg kjenner på en eller annen form for press, så er det som regel fordi at jeg sammenlignet der jeg er nå med hvordan jeg var tidligere, for eksempel. Sånn som jeg gjorde i svangerskapet da, i uke 20, der jeg konsekvent sammenlignet ikke gravide Georgine med gravide Georgine. Mm. Og det ble helt feil. Ja. For det er på en måte to så vanvittig ulike utgangspunkter at jeg kan ikke sammenlignes. Så det er jo igjen, det var jo den prosessen jeg måtte gjennom og på en måte akseptere at nå var ting annerledes, og at utgangspunktet mitt ikke kunne sammenlignes hverken med de forrige svangerskapene eller ikke gravidkroppen, at jeg måtte ta det for det det var der og da. Så hvis jeg føler på press i dag, så er det stort sett fordi jeg påfører det selv, og da med tanke på hvordan jeg har vært tidligere, eller hva jeg har fått til tidligere da. Og det var veldig fint å være obs på det, at det kommer i hvert fall herfra. Mm. Det er vel sånn som kommer med alderen. Ja, ikke sant, og erfaringen. Ja, at man blir mer bevisst, og at man greier å gjenkjenne når man har negative tankemønster, og at man på en måte kan stoppe opp og si, liksom, ok, nå må jeg gjøre noen tiltak her for å ikke tenke på den måten som jeg gjør. Det høres ut som du kommer kjempelangt på noen uker, da. Når det kommer til hvordan du tenker og sånn. Ja, eller det er ganske mange mål. siden egentlig følte meg helt drevet. Så det var jo en lang prosess, som sagt. Det tok jo noen måneder å komme dit det er nå. Og jeg merket det selv når du sa sånn, ikke gravide Georgine og gravide, at man tenker at det skal være samme. Sånn som jeg som aldri har vært gravid før, jeg kan bli superfrustrert på kroppen min som ikke funket på samme måte som før jeg ble gravid, for jeg vet jo ikke hvordan
hvordan det er. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal være så lav på energi, at jeg må ta, hvis jeg skal gå opp et trapp, eller trappen hjemme da, som et 4 etasje, hvorfor må jeg stoppe og puste lenge? Mm. Eller hvorfor kan jeg ikke bare ta 4 møter på rad? Mm. Hvorfor må jeg hjem og ta en lynnapp imellom? Liksom? Mm. Det irriterer meg skikkelig. Mm. Men det er litt fint å se at det er jo 2 forskjellige folk. Ja, ja. Ikke gravide Sandra og gravide Sandra. Mm. Ja, så det er et veldig godt tips til meg. Faktisk. Du trener jo en del med ungene dine på Instagram. Hva fikk det til å gjøre det? Nei, det var utgangspunktet logistikk som gjorde at vi begynte med det. Sokrates, som nå er 5 år, er veldig mammadalt. Mm. Og jeg var veldig ivrig etter å komme i gang igjen. Så da ble det til at vi på en måte lagde en litt sånn alternativ treningsform der han var med på øktene mine, enten i vogn eller i bæremeis, eller at det bare holdt han og løftet på han. Mm. Så det var jo også starten på, eller min innmarsj i sosiale medieverden, at jeg delte en video med han, og at det var en stor suksess. Mm. Men, det var veldig gøy å se at det går an å være fysisk, altså man får faktisk trene ut av bare det å leke med unger også. Definitivt, og det er jo en stor del av min treningshverdag er jo den leken og den fysiske aktiviteten jeg gjør sammen med familien. Jeg hadde ikke kunnet vært i så god form hvis jeg ikke hadde kunnet på en måte trent eller beveget meg sammen med deg da. Ja. Hvordan har responsen vært på det? For jeg vet jo at det delte meningen om å vise frem ungene sine på sosiale medier i dag. Hva tenker du om det? Det er et veldig vanskelig tema. Jeg tenker at man vet på en måte ikke. Jeg vet jo ikke om 10 år hvordan ungene mine vil føle det rundt at jeg eksponerte deg som barn. Jeg håper at det er gjort på en sånn måte som de er komfortabel med, at det hele tiden har vært på deres premisser, samtidig som vi voksne er på en måte de som setter grenser for hva som skal deles og ikke, men det blir aldri inkludert med mindre de har hatt lyst til det. Det skal, må på en måte være at de tar initiativ til å ville trene med oss, og at det har kunnet blitt en morsom video, og ikke at vi på en måte er de som stager settingen da. Mm. Så men jeg synes det ser ut som de har det kjempegøy. Jo da, det har jo det alltid også, det er jo på en måte det er jo en forutsetning for at vi kan leke og trene sammen, at de synes det er moro. Jeg får liksom ikke tvingt deg med i den settingen. Men det er vanskelig å vite om man gjør det rett eller ikke, om det burde vært eksponert mindre, eller, ja. Så jeg må jo bare prøve meg frem og gjøre det jeg tror er riktig, liksom. Ja. Mm. Jeg tenker det er akkurat det sånn jeg også tenker på det. Mm. Det jeg føler er riktig for mitt barn, er det som blir riktig for oss. Mm. Og så får folk ha sine meninger. Ja. Mm. Tusen takk for at du hadde lyst til å komme hit. Bare hyggelig. Det var en ære å ha det på oss.